Meyer. Legen. Vi fant ham nå. Han var skutt i ryggen. Det kan være hevn. Jeg har hele tiden følt at det eksisterer en systematisk overgrep mot ungdommen. Mot jentene. Man må gjøre noe. Vi står overfor en uhyre kompleks etterforskning. Jeg vil bare understreke først som sist at dette kommer til å ta tid. Du er ganske fersk, du. Og så er du omkring her. Helt alene. Prøv bare å gjøre jobben min. Det har alltid vært noe dritt i denne bygda. Og nå har vi sjansen til å gå i dybden i dette. Himmelske far, hjelp oss å se klart så vi kan skille mørket fra lyset og holde oss i lyset tett på deg. Hvis du vet noe mer, så må du ta oss og fortelle meg det. Nå. Jeg tror det skjer noe. Jeg tror han er her. Så vi kan bli lys i denne verden som ligger i et iskaldt mørke. Selv om vinteren er lang, mørketida er svart. Hjelp oss så vi ikke mister motet. Et løfte om vår og lys og sannhet.